flott sjørøtt på. Vanskelig å se her, men den er jo der var den, ja. Kilo må godt ha vel, tenker jeg. Nei, ikke bare to. Ja, i alle fall da. En tre, en fire. Oi, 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 oi. Det er morsk. Hæ? Å, fytti. Den er stor, den. Den kommer. Den er ikke gira. Du har sett press på den. Få den opp i vannet. Bare slapp av litt vann. Så gromslete vann nå, vet du. Ja, den er 1,6. Ja, det tror jeg. Og den er veldig fin. Ja, det er derfor den er så sprek også. Han gjør ikke det. Der kommer han. Nå kan du komme. Nå kan du dra han inn. Nei, det er farlig å... Ikke ta den. Bare slapp helt av. Ja. Nå begynner den å komme. Det var nesten. Den kommer nå, i hvert øyeblikk. Der er den. Den er 2 kilo, så det er. Ja, den er jækla fin. Å, sterke toppskrofer. Nei, ikke hakke. 2,5 kilo, 2,2. Yes! Ja, der er det. Takk for den. Nei, du gulvet der. Ja. Ja, de torskene er lagt opp til de her. Sånn som så med filmingen her da. Jeg ser hvordan det ser ut nå. Tusen takk til Per som var filmatisør og hover. Og se på de digre beistene der. Der har
Hæ? Er det makrell? Nei, er det da? Nå har jeg pyr på noe sint. Nei, det ørret, ikke da? Ja, kanskje. Styrer farten der. Det makrell, det. Ja, makrell. Kult! Flott høstmakrell. Hva skal du ha? Og makrellfiskeren igjen. Det er ørret. Det er ørret, ja. Det er bare sånn liten blankes. Kom hit og vekk. Det ser jeg, ja. Det ser jeg.